Velkommen tilbake. Uke siden sist, i dag er det 12. juni. Kube nummer 10. Forrige uke så hadde vi ikke begynt å bygge noe særlig i skattekassa. Vi har noen vokstavler der som vi ønsker skal begynne å bli bygd ut. Ja, der var det litt honning. Hei. Her har vi løftet opp en yngeltavle opp for å få litt bedre plass nede. Det er en cellekopp nederst der. Men dronningen er nede, så mest sannsynlig så er det ikke noe egg der. Mens mutteren ser på den, så kan vi jo se på de andre kubene her. Når man ser på mengden skattekasser på disse andre, så bortsett fra de to helt tidene på enden der, så er det jo litt forskjell på styrken enda. Den minste her er for eksempel cellebyggeren til dronningproduksjon som vi har begynt med. Men siden vi har begynt å følge kube nummer 10, så tenkte jeg egentlig bare fortsette å se utviklingen av den utover i sesongen. Fortsatt ikke noe bygd på skattekassa, eller i vokstavlene, og det har jo egentlig vært litt dårligere vær enn det vi hadde håpet på. Så vi får se hvordan det står til lenger ned. Her er det ikke så mye bier i den der, heller. Men de har i hvert fall begynt å ta i bruken. Der er de så vidt det er i gang med å begynne å bygge ut voksen. Litt mer utbygd tavle der. Så da er de i hvert fall i gang. I de andre kubene så har de så vidt det er begynt å bygge ut. Og det er jo positivt det. Da får vi flere tavler. Og kan bytte ut litt styggere tavler og mørke tavler fra yngelrommet etter hvert. Den kuben her har jo både halvkasser og helkasser som skattekasse. Så vi driver og bygger litt forskjellig. Halvkasser er jo litt lettere å hanskes med enn de helkassene når de er fulle av honning. Og det er jo grunnen til at vi har litt begge deler. Forrige uke så hadde det ikke skjedd så mye med dronerama. Men det har skjedd litt siden sist. Så selv om kuben er litt treigere i utvikling enn det jeg hadde regnet med, og at vi har mest sannsynlig satt på, i hvert fall den ene skattekassa, litt for tidlig, så ser det ut til at den nå begynner å komme seg da. De sterkere kubene, de har jo bygget ut hele dronerama. Og dronningen har lagt både egg og larver inn. Her hadde de for så vidt ikke lagt noe i den som vi fjernet i forrige uke. Men de har bygget videre på de to andre da. Nå har vi jo hatt noen dager med dårlig vær igjen. Så vi håper jo at fôrsituasjonen i kuben er relativt bra. Basert på andre kuber, så har vi faktisk, vi er nok ikke så godt stilt når det gjelder mat. Men det er ikke noe krise enda. Så det er ikke noe overskudd å snakke om. Nå som vi har kommet såpass langt ut i sesongen, så er det viktigste vi ser etter er svermceller. Vi har funnet noen kuber allerede som har prøvd å stikke av. Vi har klart å stoppe begge to. Der var den cellekopp, den var uten egg.
ser bare kjapt etter om jeg ser egg og larver og forseglet yngel. Den rosa i midten er forseglet yngel. Det blanke her er jo honning, eller nektar, så de har jo litt mat her. Men jeg synes det er lite egg. Hittil har jeg ikke sett noe, og larver er det også lite av. Men det er jo ikke, det er ikke gjennom yngelleie enda. Enda en lys stavle. Helt tom, bare litt grann av honning. Nå må vi snart begynne å se egg, for det... Her ser vi pollen i hvert fall, og det er jo et tydelig tegn på at da begynner yngelleie å nærme seg. Og her er det også egg imellom, ja. Streit med bier. Og der har vi dronninga. Fjordåret med hvit prikk som vanlig. Vi har lagt nye egg her. Så da har vi sett både dronning og egg. Det er bra. Og da setter jeg de tavlene sammen, sånn at jeg får samlet yngleie igjen. For nå var den tavla her med forseglet yngel, den var bak to tavler med lys voks. Og dronninga vil tydeligvis ikke legge noe egg der, så da får vi prøve å samle litt i stedet. Her var en mørk tavle, men veldig mye forseglet yngel. Full tavle med yngel, det er bra. Cellekopper. Det er også bra. Det ser kanskje litt brutalt ut å riste av fine sånn som jeg gjør, men det tar de ingen skade av. Fordelen for meg er at det er lettere å se om jeg ser noen cellepomper. Og det er det som er det viktigste jobben akkurat nå. Sørge for at de har nok mat. Og at de ikke har noen planer om å sverme. Så finner noen cellepomper med egg i, larver i eller forseglet dronningceller, så er det det tydeligste tegnet man finner på at kuben har begynt å vurdere sverming. Det er jo en naturlig prosess for biene, men for meg som birøkter, som ønsker å få overskudd av honningen og selge den, så er det jo ikke tvil om at det er negativt. Ikke bare mister vi mesteparten av trekkbiene som er ute og sanker, men vi mister også veldig mye bier både til honningproduksjon, og da mister vi jo den honningproduksjonen vi vanligvis skulle fått. Så må vi kanskje ut og lete. Vi flytter jo egentlig å hente inn igjen de svermene som vi mister. Men i stedet for å krype opp i et tre og prøve å få ned en sverm som sitter veldig høyt oppe, så er det mulig å komme dem litt i forkjøpet og sette ut en svermfangekasse. Det er en tom kasse med vokstavler som står i nærheten av bygården. Som er et alternativ hvis det skulle være så uheldig å overse en dronningcelle, eller at en kube bestemmer seg for å sverme imellom hver gang vi røpter. Da har de et potensielt hjem der, og vi kan lure dem inn der, og det har fungert før. Her er det en tavle med kun larver. Masse åpninger på den. Den kuben her er litt svakere enn de andre, altså.
nok godt hende at det, vi satte på skattekassa litt, litt for tidlig. Det regnet litt feil på hvor mye som kom til å klekke. Og da får du med et større volum å holde varmt. Så da bremses i utviklingen litt. Det kan man jo se en følgefeil av det nå. Fin tavle med tanke på pollen. Litt renner for seil og yngel og så videre. Med tanke på at skattekassa ikke var noe særlig full av bier, og vokstavlene så vidt var påbegynt i halvkassa, så tenker jeg at den her får ikke noe mer skattekasse enn så lenge. Den må bygge seg opp litt i bistyrke. Men det var greit med mat. Ikke alt for mye. Men litt i underkant av det de bør ha. Yngelmengden, den er på en cirka 2-3 tavler med forseil av yngel. Nå setter jeg ned de to lyse tavlene. De har litt honning på seg. Ja, den her var faktisk helt tom, men den forrige hadde litt honning på seg. Jeg setter det imellom de tavlene som allerede er her med yngel. I håp om at dronningen da skal begynne å legge egg her også. Enn så lenge så er yngelrommet på 1, 2, 3, 4, 5, ja, 4 rammer. Og vi har andre kuber hvor yngelleie er på 7, kanskje 8, så den ligger i underkant på det i hvert fall. Da skal jeg bare lokke igjen her, og så fortsetter vi med røftingen til de andre. Så håper vi at flyværet bedrer seg, og at vi får inn litt honning og overskudd. Men de er så vidt det er i gang med bygging til vokstavlene, og det er positivt. Ikke noe gærlig med den. Selv om de ikke har bygd ut dronerammet siden sist. Takk for nå.